jeg kom kjørende nedover her, og så... Og så, så tilfeldig jeg kikket bort der på andre siden av elva der, helt nærme elvekanten. Ja, det er en stor stein borti der, det er kanskje ikke så godt å se, men der, der plutselig derfor jeg sett ulven stå nærme vannet, og jeg var aldri i tvil, men en gang jeg så at det var en ulv, det var jo ja, et stort dyr, og jeg bremset jo ned, og så det var en bil bak meg også da. Så jeg ville jo at han som kom bak også skulle få lov til å se på dette flotte dyret, så jeg gikk jo ut av bilen da. Men da forsvant ulven, så han mannen som kjørte bilen bak, han fikk ikke sett ulven da. Men så kom kona mi som står på siden, hun kom i en bil bak, og da kjørte de forbi der jeg sto parkert, og han andre som kom bak meg kjørte også forbi, og så kjørte de litt lenger ned, cirka 100 meter lenger ned her, og da fikk de jo observert ulven på et jorde der han sprang. Så vi var faktisk 3 stykk som fikk sett ulv her i dag. Ja, jeg har aldri sett ulv, ja, jeg har sett i dyreparken, men nei, det var veldig spesielt, for liksom når jeg bare festet blikket bort der, så ser jeg, guri, der står det jo en ulv, og det var liksom, det var ikke tvil, det var liksom ikke at jeg lurer på, er det en sjefer eller noe, dette her, han var såpass, var en veldig stor ulv. Så det at det var ingen tvil, og de andre som så han her, det var, ja, det var, de var sikre. Et flott syn. Ja. Hvor stor var han? Nei, det er vanskelig å si, men han var, det var liksom, det var stort. Svær tue. Ja. Stor tue. Ja. Og det er ikke sånn veldig greie på ulv og sånn, men altså det virker som det var en stor ulv. Mm. Ja. Så du hva det ble av han da? Ja, også når jeg kjørte forbi han, så lurte jeg på hva det var for noe, og så sa han, det er ulv, sa han, og da kikket jeg veldig, kjørte forsiktig forbi, og kjørte sakte nerver og kikket innover mot jordene der, og da så jeg den sprang inn i skogen, og så kjørte jeg fortsatt sakte tilfelle den kom fram igjen, og det gjorde han. Da sto han ute på et grønt jord, og så kikket han rett bort mot meg når jeg stoppet bilen. Så det var ikke tvil annet enn det var. Det var et kjempedigert dyr. Ja. Og da hadde jeg fotoapparatet ved siden av. Og jeg ble helt skjelven når jeg skulle ta det opp. Og når jeg da tok ned vinduet og skulle ta kameraet ut, så forsvant den bak. Så jeg rakk ikke å ta bildet. Men var på vippet til å få tatt bildene. Oh. Mens den sto med ansiktet rett mot vårt. Fantastisk. Og da kom han andre som hadde stoppet med Asle. Så kom han bak meg, og da satte jeg på ryggelyset, for da skjønte han at jeg så den igjen. Så da fikk han også øye på den. Ah, ja, ja. Mm. Fantastisk.